I går ble kommisjonen som skal granske Scandinavian Star-katastrofen utnevnt av Stortinget. De etterlatte håper på en endelig avslutning 25 år etter dødsbrannen. Det er voldsomt viktig at vi får et svar. For det var ikke bare de 159 som døde den dagen, men det var mange, mange andre som døde innvendig den dagen. Fremleis vet ikke Marit Melås og de andre etterlatte hva som hendte den natta for over 25 år siden. Mayday, relay, mayday, relay. Følgende mottas fra Scandinavian Star. Bistandsadvokaten er ikke nådig i sin kritikk av myndighetene sin håndtering av saken. Den norske stat har fullstendig sviktet fra katastrofen skjedde 7. april 1990 og frem til ganske nylig. Etter flere år med ufullstendige etterforskninger og omstridte henlegginger oppnevnte Stortinget i går en kommisjon som skal gå gjennom saken på nytt. Bare 5 ganger tidligere er en slik kommisjon blitt oppnevnt. Det må mange nå ta inn over seg som har vært borte i denne saken tidligere, at her har faktisk Stortinget sett at det er så mange mangler, så mange ting som er ubesvarte, at vi trenger å sette i gang en granskingskommisjon 25 år etterpå. De siste åra har Stiftinga for etterforskning av mordbrannen Scandinavian Star arbeidet med å avdekke hva som hendte, og krevd gjenopptaking av saken. Hvis ikke det er noe nok bevis med alt det som kommer fram i det siste, så ja, det er nok så rivruskende gale, altså. Det er helt sikkert. Så nå har jeg virkelig tro på at dette skal bli en løsning for oss.